Velkommen hit. Tusen hjertelig takk. Du skal jo ta scenen I kveld. Ja. Og det gleder vi oss til. Men jeg må spørre først. Altså, dere kjenner ikke Spellemannsprisen, men det jo Grammys I Norge. Og den fineste av alle de prisene, det å bli årets Spellemann. Og det ble du I fjor. Yes. Ta meg til... Ja. Fortell om den kvelden. Shit, det var utrolig kult. Veldig stas. Mamma og pappa kom til Oslo for å være med. Så det var utrolig stas. Så dro vi dit. Hadde pyntet oss. Tatt et par øl før vi dro. Og det var veldig god stemning. Og så vant jeg ikke årets låt, som forventet. Det var helt greit. Men så kom Marcus og Martinus inn på scenen og begynte å lese opp denne lappen hvor det stod begrunnelsen for den som skulle vinne årets Spellemann. Og da husker jeg bare, jeg får det nesten nå, den hjertebanken man får når man liksom skjønner når man egentlig ikke skal skjønne, men så skjønner man det. Og da gikk det egentlig opp for meg etter hvert at navnet mitt kom til å bli ropt opp. Så da kjente jeg bare sånn frysninger gjennom hele kroppen og tenkte på da jeg var liten og så på prisen med bestemor og bestefar på Oppdal. Og det var bare så utrolig stort da. Jeg var så stolt, og det var så uventet. Vi så jo bilder her av at du står og tar den imot, og det jo en stor kveld. Var det feiring da etterpå, eller? Ja, det var full feiring etterpå, på afterparty. Så da var det veldig god stemning, og egentlig en ganske dum ting jeg gjorde, det var å sjekke mobilen rett etterpå, og jeg var fortsatt på, ja, jeg følte meg som kongen av verden. Du sjekker telefonen. Hva skjer da? Da det første jeg ser en kronikk, eller flere egentlig, der det står at det ikke var fortjent da. Folk hadde veldig sterke meninger om at jeg vant den prisen, og at det ikke var fortjent. Så det var vel det første jeg møtte egentlig. På avisenes nettsider da? Ja. Og meldinger og kommentarer og ja. Så alle var liksom sure? Ja, litt sånn jeg oppfattet det, så var folk ganske provosert. Og det her foregikk egentlig flere dager, hvor det da kom en, eller det som jeg sitter igjen med veldig, jo den her, det var så vilt, fordi man gikk fra å være så på topp da, og være så stolt som man kanskje egentlig ikke trodde man kunne bli. Og så sjekker man mobilen. Var det bare en sånn krasjlanding. Og jeg husker veldig godt at jeg husker veldig godt på den festen at man jo vant til at man alltid skal være så tøff, og alltid skal synes at alt går så bra. Og jeg føler meg alltid ganske teit hvis jeg ser ting på internett som går inn på meg, men jeg husker jeg var bare helt knust. Og måtte liksom fortsette med denne drinken og late som alt var bra, og jeg danset hele kvelden og hadde egentlig bare lyst til å gå hjem og gråte. Og det har jeg egentlig aldri sagt før, og det synes jeg veldig vanskelig å si, men ja, det var ganske tøft egentlig. Men det var vel... Du var jo så høyt oppe. Ja. Så det jo ikke noe rart, egentlig enorme... Moralen aldri sjekke mobilen? Ja, det moralen. Bort med mobilen. Aldri med mobil. Har du noen gang tenkt at du skulle ønske du hadde fått den senere? I stedet? Nei, fordi jeg tenkte at jeg skal ikke legge det på meg. Jeg skal være stolt over at jeg fikk den, og så tror jeg at musikkbransjen har endret seg litt. At før i tida så tok det kanskje lengre tid å bygge opp en artistkarriere og ha et skikkelig pangår, og jeg var så heldig å få det tidlig. Og det skal ikke de her gretne gubbene av noen musikkjournalister få ta fra meg. Synes ikke. Uansett, du har fått denne prisen, du har fått mange flere utmerkelser. Du har vært streamet 1 milliard ganger. Ja, det sykt. Herregud. Ja, og det altså ikke samme person som sitter og streamet deg. Det veldig mange mennesker over hele verden. Har du unnet deg noe? Når det har gått så bra, unner du deg noe luksus? Gjør du noe sånn? Nei. Eller jeg gjorde det en gang. Så da ringte jeg mamma, og så spurte jeg sånn, kan ikke jeg få lov til å sette litt penger og kjøpe med en fin veske?
som et sånn symbol på at jeg fikk den her nummer 1-låta, for det var jo utrolig kult. Og så, jo, det fikk jeg lov til. Så da dro jeg og fant en designerveske på salg, og det var første gang jeg hadde brukt så mye penger på noe. Så jeg fikk jo et utrolig kick. Og det gikk en time, og jeg var bare sånn, wow! Det her funket jo. Og så skulle jeg spille på en av de største festivalene i Norge, som hadde vært noe jeg hadde gledet meg til veldig lenge. Og da skulle jeg ha med denne veska. Og var litt sånn flau, men også litt kry, og syntes det var litt stas. Og så gikk det så sykt bra. Den festivalen er sikkert noe av det gøyeste jeg har gjort. Og så gikk jeg rundt med denne veska etterpå, og liksom, det var så gøy, da. På toppen av verden, da. På toppen av verden ble jeg kanskje litt for glad, og det ble litt for mye, og jeg var sikkert litt for full. Så jeg endte opp med å spy i denne veska jeg tjente med. I vesken? I veska! Hvorfor det? Det var den eneste, altså jeg gikk rundt med den, så det var jo liksom bare å... Det var det eneste du hadde, altså. Ja. Så det var egentlig en ganske, faktisk bokstavelig talt, dyr lærepenge, fordi jeg skjønte at det å få en nummer 1, eller hvor mange streams man har, er ikke så viktig for meg. Ikke en sånn designerveske heller. Det som gjorde at jeg følte meg bra, det var at familien min var der for meg. Man så de her folkene som sang med på og hadde et forhold til musikken min. Og ja, det var en ganske god lærepenge egentlig. Men jeg har ikke fått brukt den veska da. Den lot seg ikke redde. Nei. Astrid, nå skal du få ta scenen. Bandet ditt venter på deg. Vi gleder oss til å høre på deg. Tusen takk, Astrid S. Takk for at jeg fikk det. Hope you enjoyed the clip. For more interesting conversations, please hit subscribe.